på søndag så det 1. desember, og nedtellingen til jul i full gang. Og for de fleste så jula forbundet med kos og hygge og familie, men det ikke alle som har det sånn. Og nettopp det ønsker vår neste deltaker å sette fokus på gjennom musikken. Altså, jeg kan spille gitar, og jeg kan fortelle en historie gjennom musikk. For jeg har gjort det største parten av livet mitt. Men man kan aldri vite hvordan et dommerpanel vurderer det. Du kommer inn her i dag, og du gjør ting med den gitaren som helt eksepsjonelt fint. Jo, musikk kommer til meg som et sånn lyn fra klar himmel. Og så må jeg være sekretær, på en måte, som jeg kaller det, og sette meg ned og skrive den ned, eller spille den inn. Min motivasjon å synliggjøre improvisasjonskunst, altså en lekenhet i musikken, som alvorlig, men som bygget på en lek. Jeg skal spille en julesang. Jeg synes det viktig å få fram at jul kan være noe helt annet enn det glansbildet. Og det alvorlig, og det mange mennesker som synes det vanskelig. Som har ensomheten, som har smerten, og som synes det vanskelig å komme igjennom denne høytiden.